videre ned ved vassdraget, så kan vi se litt på hvilket løpsmønster elva har. Hva slags løpsmønster er vi bruker å klassifisere elven inn i? Meandrerende, ja. Det er et faguttrykk vi bruker på slalomelv. Veldig skjønt hva du mente. Hvor i et vassdrag fikk vi meandrerende elv? Fant vi mye meandrerende elv opp med Oppdalen? Det var kanskje ikke så lett å se fra bilen akkurat, fra bussen. Ja. Er det noe slett der? Flate områder? Flate områder, fortsatt der det møter havet. Ja, eller innsjø, eller andre magasiner, altså der det er flatt. Hvorfor meandrerer elven bare der det er flatt, ikke der det er bratt? Hva er det som karakteriserer, hva slags type transport tror dere dominerer i slake områder? Er det bunntransport, eller er det suspensjonstransport? Og hvorfor? Ja? Suspensjonstransport. Fordi? Fordi det er elva har mindre lavere hastighet enn der det er bratt. Ja. Dermed så frakter det ikke så store som dette og utsynet. Ja. Slak elv, lite kraft, klarer ikke å transportere bunntransportert materiale i særlig grad. I hvert fall ikke grove steiner, så den ligger den lenger opp til vassdraget. Den kan nok transportere sand som flyttes langs bunn. Vi kan ha en ganske slake elv som har sandbunn, og det dannes rifler og sånne dyneformer på bunn. Spesielt under flom, nede til suspensjonstransporten som dominerer. Ellers så ser vi ofte at i myre så danner elvene med andrerende elveløp. Hvorfor gjør den det? Og det vi ser gjerne at meandrerende elveløp også dannes i elvebredder som er vanskeligere og delbare. Så gjerne der det er kohesive sedimenter, eller der det er myr og organisk materiale som binder. Så det er vanskelig å endre kanalform. Så det er en ganske stabil kanalform, sammenlignet med forgreinet elvesystem, som vi antagelig finner hvis de går inn på vifta her og ser. Hva er så kjennetegnet da forgreinet elveløp? Hvilket miljø finner vi det? Hvis vi sa at meandrerende elveløp fantes der det var slakt, da vil vi finne med forgrena der det er litt brattere, ja. Ikke veldig bratt, for da blir det rette elveløp. De går gjerne i fast fjell. Der det er overgang fra bratt til slakt, sånn som her, der gradienten plutselig endrer seg, så begynner det bunntransportert materiale å avsettes. Og vi får dannet forgrena elveløp, som er en veldig ustabil elveløp, som vi kjenner tilbake på et forgrena elvesystem. Et par år etterpå, så vil du antagelig ikke kjenne deg igjen. Men drar du til et meandrerende elveløp, kjenner tilbake etter et par år, så er det fredelig. Men over en geologisk tidsskala, så vil meandrene også flytte seg ned ved elvesletta, og produsere elveslettet. Mens på greina elveløp er mye mer ustabilt, gjerne der vi har varierende vannføring, og varierende sedimenttransport, og gjerne mye sedimenttilgang. Så foran isbrea, så har vi gjerne meandrerende i forgreina elveløp. For breen produserer tilfører masse sedimenter, som blir avsatt av foran breen. Ja, og på deltaplata også. Så kan du få forgreina elveløp. For da begynner sedimentene å avsettes, ikke sant? De meste kompetanse møter stillestående vann. Der har du flod og fjære og egentlig ganske mye kompliserte saker, da. Men der avsettes sedimentene, og der bygges det opp, og der vil du gjerne få et forgreina elveløp.